Leksjon 1. Reise på et budsjett. Hei, Anna. Jeg planlegger reisen min, og jeg heller mot å bo på vandrerhjem for å spare penger. Hei, John. Det er et smart valg. Vandrerhjem er også en fin måte å møte andre reisende på. Nøyaktig. Jeg elsker ideen om å dele erfaringer med folk fra forskjellige steder. Det er en så unik mulighet. Har du sett på noen spesifikke vandrerhjem ennå? Jeg fant noen med gode anmeldelser. Noen tilbyr til og med gratis frokost og gruppeaktiviteter. Det er kjempebra. Gratis frokost er alltid en bonus når du er på reise. Sikkert. I tillegg hørte jeg noen vandrerhjem organisere byturer. Det er en fin måte å utforske på. Det er også en perfekt måte å møte nye venner på. Planlegger du å reise alene? Ja, jeg tror det vil være en god måte å fordype meg i opplevelsen. Definitivt. Å reise alene kan være befriende. Bare sørg for å være trygg og oppmerksom. Absolutt. Jeg skal holde eiendelene mine trygge og stole på instinktene mine. God plan. Hvilke andre aktiviteter håper du å gjøre på turen? Jeg vil prøve lokal mat og kanskje ta noen matlagingskurs. Det høres fantastisk ut. Å lære å lage lokale retter er en morsom måte å få kontakt med kulturen på. Jeg kan ikke vente. Denne turen kommer til å bli et eventyr. Leksjon 2. Handel og overlevelse. Hei, Anna. Jeg har lest om hvordan eldgamle mennesker stolte på å jakte på mat. De ville også bytte dyreskinn mot forsyninger. Hei, John. Det er fascinerende. Jakt må ha vært avgjørende for deres overlevelse. Hvilke typer dyr jaktet de? De jaktet på en rekke dyr som hjort, kaniner og enda større vilt som bjørner. Skinnene ga varme og beskyttelse. Det gir mening. Å bruke alle deler av dyret var viktig den gang. Hadde de spesifikke verktøy for jakt? Ja, de brukte spyd, buer og piler. Disse verktøyene var avgjørende for å fange mat og sikre at de hadde nok å spise. Jeg kan forestille meg hvor dyktige de måtte være. Hadde de også et system for handel? Absolutt. Handel med nabostammer hjalp dem med å skaffe ting de ikke kunne produsere selv, som korn eller keramikk. Det er interessant hvordan tidlige samfunn bygger relasjoner gjennom handel. Hva tror du de verdsatte mest i handel? Jeg synes mat og verktøy var høyt verdsatt, men også ting som smykker eller pyntegjenstander. De tilførte skjønnhet til livene sine. Høyre. Det er utrolig å tenke på hvor sammenkoblet livene deres var, selv uten moderne teknologi. Definitivt. Det viser hvor ressurssterke folk kan være. Jeg lurer på hvordan de kommuniserte under handel. De brukte sannsynligvis bevegelser og enkle ord. Handel ville ha krevd en grunnleggende forståelse av hverandres behov. Veldig sant. Det er et fascinerende innblikk i hvordan tidlige mennesker levde og tilpasset seg. Leksjon 3. Jurysystemet. Hei, Anna. Jeg leste om opprinnelsen til jurysystemet. Det hele startet med saker der folk visste om lovbruddet. Hei, John. Det er interessant. Så offeret og den siktede personen var nøkkelspillere i begynnelsen av rettssaken ved jury.
Nøyaktig. Tanken var å la vanlige borgere hjelpe til med å fastslå sannheten. Det gjorde prosessen mer demokratisk. Det er et betydelig skifte fra bare å la en dommer bestemme alt. Hvordan valgte de ut jurymedlemmer den gang? I utgangspunktet ble det ofte valgt jurymedlemmer fra lokalsamfunnet, noe som sørget for at de hadde kunnskap om de involverte. Det gir mening. Å ha lokale folk involvert kan føre til mer rettferdige dommer. Har dette systemet utviklet seg over tid? Ja, det gjorde det. Med årene ble utvelgelsesprosessen mer strukturert for å sikre upartiskhet og rettferdighet. Jeg skjønner. Det er fascinerende hvordan rettssystemet har vokst. Hva synes du er utfordringene med å ha en jury? En utfordring er å sikre at jurymedlemmer forblir objektive. De trenger kun å fokusere på bevisene som presenteres i retten. Det er sant. Det kan være vanskelig å sette personlige meninger til side. Har du noen gang sittet i en jury? Ikke ennå, men jeg tror det ville vært en interessant opplevelse. Det er en sjanse til å delta i rettssystemet. Absolutt. Det er en borgerplikt som bidrar til å opprettholde rettferdighet og rettferdighet i samfunnet. Jeg er enig. Å forstå juryprosessen er avgjørende for alle. Leksjon 4. Jetlagopplevelser. Hei, Anna. Har du noen gang opplevd jetlag etter å ha reist? Hei, John. Ja, det har jeg. Det påvirker meg alltid, spesielt etter lange flyreiser. Hva med deg? Jeg føler det på samme måte. Det tar meg dager å tilpasse meg den nye tidssonen. Hva gjør du for å takle det? Jeg prøver å tilpasse søvnplanen min før jeg reiser. Det hjelper litt, men jeg føler meg fortsatt sliten. Det er en god strategi. Jeg drikker også mye vann under flyturen for å holde meg hydrert. Hydrering er nøkkel. Jeg unngår også koffein og alkohol før og under flyturen. Nøyaktig. De kan gjøre jetlag verre. Har du funnet noen midler som hjelper? Noen ganger tar jeg korte lur når jeg kommer, men jeg prøver å holde meg våken til leggetid for å tilpasse meg raskere. Det høres smart ut. Jeg går også en tur ute når jeg kommer for å få litt naturlig lys. Det er en god idé. Frisk luft og sollys kan virkelig bidra til å tilbakestille kroppsklokken. Å reise er så spennende, men jetlag kan være en utfordring. Alt er en del av eventyret, antar jeg. Leksjon 5. Markedsfunn. Hei, Anna. Jeg kom akkurat tilbake fra bondens marked, og det er en god del på jordbær. Hei, John. Det høres fantastisk ut. Frisk frukt og grønnsaker er så viktig. Hva annet fant du? De hadde økologiske tomater og agurker også. Jeg burde ta noen til salatene mine denne uken. Definitivt. Ferske råvarer utgjør en stor forskjell i smak. Koker du ofte med dem? Jeg prøver å. Jeg elsker å lage salater og røre. Det er en sunn måte å spise på. Jeg er enig. Dessuten er det morsomt å eksperimentere med forskjellige oppskrifter. Har du prøvd noen nye retter i det siste? Ja. Jeg lagde en quinoa-salat med tomater,
agurker og en sitronvinaigrette. Det var deilig. Det høres forfriskende ut. Jeg elsker å legge sitron til rettene mine. Det lyser opp smakene. Nøyaktig. Jeg liker også å legge til urter fra hagen min. Fersk basilikum og persille hever virkelig smaken. Det er en god idé. Jeg burde starte en liten urtehage også. Det er så praktisk. Det er det virkelig. I tillegg er det tilfredsstillende å dyrke dine egne ingredienser. Hva liker du å lage mat? Jeg elsker å bake. Småkaker og kaker er mine favoritter. Det er noe spesielt med hjemmelagde godbiter. Det er sant. Har du bakt noe nylig? Ja, jeg lagde sjokoladekjeks forrige helg. De forsvant raskt. Jeg kan tenke meg. Hjemmelagde kaker er vanskelig å motstå. Kanskje jeg burde prøve å bake en gang. Leksjon 6. Holde seg ladet. Hei Anna, er det et sted å lade telefonen min her? Jeg har brukt det mye i dag. Hei John, ja, det er ladestasjoner i nærheten av inngangen. De er veldig praktiske. Perfekt. Jeg må sørge for at telefonen min forblir ladet resten av dagen. Jeg forstår. Det er vanskelig å være uten telefonen i dag. Hvilke apper bruker du mest? Jeg bruker hovedsakelig meldingsapper og sosiale medier, men jeg elsker også fotoapper. Det er kult. Fotoapper kan virkelig forbedre bildene dine. Tar du mange bilder? Ja, spesielt når jeg er på reise eller på arrangementer. Jeg elsker å fange minner. Samme her. Det er fint å se tilbake på de øyeblikkene. Hva er favorittbildet ditt du har tatt? Jeg tok et solnedgangsbilde på stranden i fjor sommer. Fargene var fantastiske. Det høres vakkert ut. Solnedganger er alltid fantastiske. Jeg elsker å ta bilder av naturen også. Naturfotografering er så givende. Den fanger skjønnheten rundt oss. Absolutt. Jeg burde prøve å bli bedre på det. Kanskje vi kunne gått en fotovandring sammen? Det ville vært gøy. Vi kan utforske og ta bilder av alt vi finner interessant. Leksjon 7. Sommergarderobe. Hei Anna, jeg har handlet sommeroverdeler. Det er på tide å friske opp garderoben min. Hei John, det høres ut som en god idé. Hvilke stiler ser du etter? Jeg er interessert i lette, pustende stoffer. Noe behagelig for varmen. Det er smart. Jeg elsker bomull og lin til sommeren. De holder deg kjølig. Nøyaktig. Jeg vil også ha noen spreke farger. De lyser virkelig opp sesongen. Lyse farger er perfekte for sommeren. Jeg trenger en formell kjole til et kommende arrangement. Det høres spennende ut. Har du en bestemt stil i tankene for kjolen? Jeg tenker på noe elegant, men behagelig. Kanskje et blomstermønster? Blomstermønstre er nydelige for sommerens arrangementer. De er morsomme og stilige. Nøyaktig.
Jeg vil også finne en kjole som jeg kan bruke til forskjellige anledninger. Allsidige kjoler er best. Du kan enkelt kle dem opp eller ned. Ja. Jeg vil fortsette å lete. Det er alltid kjekt å finne det perfekte antrekket. Absolutt. Gi meg beskjed hvis du finner noe flott. Jeg vil gjerne se den nye kjolen din. Leksjon 8. Kunsten å skrive. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan forfattere skaper karakterer. Det er interessant at ikke alltid er enige i hvert ord karakterene dere sier. Hei John, det er et godt poeng. Det er en sannhet i skrift at karakterer kan uttrykke tanker og ideer som skiller seg fra forfatterens egne synspunkter. Nøyaktig. Det gir dybde til historien. Karakterer kan ha sine egne stemmer og perspektiver, noe som får dem til å føle seg mer ekte. Ja, og det lar leserne se forskjellige sider av en sak. Har du en favorittbok der karakterene har sterke, tydelige stemmer? Definitivt. I Pride and Prejudice har hver karakter en unik personlighet og synspunkt. Jane Austen representerer tankene deres på mesterlig vis. Det er en klassiker. Jeg elsker hvordan Austen bruker dialog for å avsløre karaktertrekk. Det føles så autentisk. Ja. Dialog kan være et kraftig verktøy i historiefortelling. Den viser konflikt og relasjonsdynamikk uten å være for forklarende. Ekte. Det er fascinerende hvor mye som kan formidles gjennom samtale. Hva tror du gjør en karakter troverdig? Jeg tror sårbarhet er nøkkelen. Når karakterer viser feil eller problemer, blir de relaterte og autentiske. Absolutt. Lesere får mer kontakt med karakterer som har utfordringer i det virkelige liv. Det får historien til å gi gjenklang. Jeg liker også når karakterer utvikler seg gjennom historien. Vekst legger et spennende lag til reisen deres. Ja. En karakterbue kan gjøre historien mye mer engasjerende. Det holder leserne investert i utviklingen deres. Å skrive komplekse karakterer er definitivt en kunst. Det er det som gjør litteraturen så fengende. Leksjon 9. Støtte uavhengighet. Hei Anna, jeg har lest om måte å støtte enkeltpersoner som trenger hjelp. Det er viktig å tilby hjelp samtidig som man fremmer uavhengighet. Hei John, det er et viktig tema. Vi kan tilby sengehester eller assistanse med forflytninger om nødvendig for å sikre sikkerhet og mobilitet. Nøyaktig. Det handler om å finne den balansen mellom støtte og uavhengighet. Hvordan tror du vi kan oppmuntre til selvforsyning? Å oppmuntre til små oppgaver kan være fordelaktig. For eksempel kan det øke selvtilliten ved å la enkeltpersoner administrere sin personlige hygiene. Det er en god idé. Å gi dem mulighet til å ta valg fremmer en følelse av kontroll over livene deres. Ja. Å tilby alternativer for mobilitetshjelpemidler kan også forbedre deres evne til å bevege seg selvstendig. Absolutt. Det er viktig å skreddersy støtten til hver persons behov og preferanser. Har du sett dette i praksis? Ja, det har jeg. I noen omsorgsinstitusjoner implementerer de programmer som fremmer uavhengighet gjennom daglige aktiviteter. Det høres effektivt ut. Når individer føler seg kapable, forbedres deres generelle velvære.
Nøyaktig. Det er givende å se noen få selvtillit og oppnå målene sine, uansett hvor små de er. Det er det virkelig. Å støtte uavhengighet hjelper ikke bare enkeltpersoner, men styrker også fellesskapet som helhet. Leksjon 10. Sunn snacking. Hei Anna, jeg har prøvd å spise sunnere, og jeg ser etter noen gode snacks. Hei John, det er et flott mål. Har du tenkt på å inkludere nøtter og frø i snacks? Absolutt. De er fulle av næringsstoffer og gir en god energikilde. Hvilke typer anbefaler du? Mandler og valnøtter er fantastisk. De er rike på sunt fett og protein. Dessuten er de enkle å bære. Det er sant. Jeg elsker også solsikkefrø. De er velsmakende og gode for snacking mens du er på farten. Ja. Du kan til og med blande dem med tørket frukt for en deilig stiv blanding. Det er perfekt for en rask energiøkning. Jeg elsker den ideen. Hva med andre sunne alternativer? Hjemmelagde granolabarer er utmerket. Du kan tilpasse dem med favorittingrediensene dine. Det høres gøy ut. Hva pleier du å putte i din? Jeg liker havre, honning, nøtter og litt mørk sjokolade. Det er en flott kombinasjon av smaker og teksturer. Enam. Jeg burde prøve å lage min egen. Det vil være sunnere enn butikkjøpte alternativer. Definitivt. I tillegg kan du kontrollere ingrediensene. Det er en vinn-vinn for helsen og smaksløkene. Takk for forslagene, Anna. Jeg er spent på å begynne å spise sunnere. Leksjon 11. Nasjonens hjerte. Hei Anna, jeg har tenkt på Gold Coast og hvordan den representerer begge ender av nasjonen vår. Hei John, det er et interessant perspektiv. Det fremhever virkelig mangfoldet og skjønnheten vi har. Hva tror du ligger imellom? Imellom ligger hjertet i vår valgkrets, hvor middelklassen trives. Det er viktig for vår økonomi og kultur. Absolutt. Middelklassen spiller en viktig rolle i å forme fellesskap og drive fremgang. Hvilke utfordringer tror du de møter? De håndterer ofte økende levekostnader og jobbsikkerhet. Å balansere jobb og familieliv er avgjørende for dem. Ja, og tilgang til utdanning og helsetjenester er også viktig. Det påvirker deres generelle livskvalitet. Høyre. Det er viktig for beslutningstakere å støtte initiativer som gagner middelklassen. Hvilke endringer vil du se? Jeg skulle gjerne sett flere rimelige boligalternativer og bedre offentlig transport. Det ville utgjøre en betydelig forskjell. Det er gode poeng. Investering i infrastruktur kan bidra til å skape en mer bærekraftig fremtid for alle. Nøyaktig. Det hele henger sammen. Når middelklassen trives, tjener hele samfunnet på. Godt sagt. Vi bør fortsette å gå inn for deres behov og arbeide for inkluderende vekst. Leksjon 12. Reisetips. Hei Anna, jeg har planlagt en tur, og jeg innså at jeg burde bestille tidlig for å få de beste tilbudene. Hei John, det er et godt poeng. Planlegging fremover kan virkelig spare penger. Har du en destinasjon i tankene?
Jeg vurderer å besøke en nasjonalpark. Jeg vil utforske naturen og gå litt turer. Det høres fantastisk ut. Nasjonalparker er flotte for utendørsaktiviteter. Noen spesifikke parker du vurderer? Jeg ser på Yellowstone. Jeg har hørt at naturen er fantastisk, og dyrelivet er utrolig. Yellowstone er et fantastisk valg. Har du sjekket for noen guidede turer eller aktiviteter? Ikke ennå, men jeg planlegger det. Jeg vil gjerne vite mer om de beste stedene å besøke og ting å gjøre. Du bør definitivt se på ranger-ledede turer. De gir mye innsikt i parkens historie og økologi. Det er en god idé. Jeg skal sørge for å bestille dem på forhånd. Har du noen andre anbefalinger til steder å besøke? Du kan også vurdere å besøke Grand Canyon. Utsikten er spektakulær, og det er mange stier å utforske. Perfekt. Jeg legger det til på listen min. Takk for tipset, Anna. Jeg gleder meg til turen min. Leksjon 13. Ukonvensjonelle stier. Hei, Anna. Jeg lærte nylig om en kjent idrettsutøver, Simpson, som begynte sin profesjonelle karriere med å droppe ut av skolen før eksamen. Hei, John. Det er fascinerende. Det er interessant hvordan noen tar ukonvensjonelle veier til suksess. Hva skjedde videre med ham? Umiddelbart etter at han droppet ut, signerte han en 3-årskontrakt med et storlag. Det viser hvordan talent noen ganger kan veie opp for formell utdanning. Absolutt. Det er en påminnelse om at det er mange måter å oppnå drømmene dine på. Mener du at utdanning fortsatt er viktig? Ja, jeg tror det er det. Utdanning gir verdifulle ferdigheter og kunnskaper, men det er ikke den eneste veien. Erfaring og lidenskap kan være like viktig. Jeg er enig. Noen mennesker trives i praktiske miljøer hvor de kan lære ved å gjøre. Har du noen gang møtt noen slik? Definitivt. Jeg møtte en gang en musiker som aldri hadde tatt en formell leksjon, men som var utrolig talentfull. Hans lidenskap drev ham til å mestre håndverket sitt. Det er inspirerende. Det viser at dedikasjon kan føre til suksess, uavhengig av tradisjonelle veier. Hva tror du motiverer folk som dette? Jeg tror det er en kombinasjon av lidenskap og et ønske om å uttrykke seg. De har ofte en sterk visjon om hva de ønsker å oppnå. Veldig sant. Det er viktig å følge instinktene dine og forfølge det som gjør deg glad. Hva med deg? Har du noen gang vurdert en ukonvensjonell vei? Noen ganger tenker jeg på å drive hobbyene mine mer seriøst, som å skrive eller fotografere. Det er så mye potensial i kreative felt. Det er spennende. Kanskje du en dag tar det spranget. Det er verdt å utforske hva som virkelig får deg til å føle deg oppfylt. Jeg håper det. Livet er for kort til ikke å jage dine lidenskaper. Leksjon 14. Idrettens virksomhet. Hei Anna, jeg leste om hvordan utgiftene til idrettslag har skutt i været de siste årene. Hei John, det er et viktig problem. Med økende kostnader har mange lag og ligaer måttet ta tøffe avgjørelser. Hva har du funnet ut? Noen lag har måttet kutte i staben eller til og med gi slipp på spillere for å administrere budsjettene sine. Det er tøft for alle involverte. Jeg kan tenke meg.
Presset for å holde seg konkurransedyktig samtidig som kostnadskontroll må være utfordrende. Hva tror du forårsaket disse økende utgiftene? Faktorer som spillerlønninger, reisekostnader og vedlikehold av spillestedene bidrar betydelig. Det er en kompleks situasjon. Ja. Og med fans som forventer opplevelser av høy kvalitet, føler lagene behovet for å investere enda mer. Det er en vanskelig balansegang. Nøyaktig. Noen lag utforsker nye inntektsstrømmer, som varer og sponsing, for å kompensere for kostnader. Det er en smart tilnærming. Diversifisering av inntekt kan bidra til å stabilisere økonomien. Har du sett noen kreative strategier team bruker? Ja. Noen lag bruker teknologi for å øke fansengasjementet, som virtuelle virkelighetsopplevelser under spill. Det er nyskapende. Det kobler sammen fansen på spennende måter og skaper nye muligheter for inntekter. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan sportsindustrien utvikler seg med skiftende økonomiske landskap. Leksjon 15. Øyaeventyr. Hei, Anna. Har du noen gang reist til en avsidesliggende øy? Hei John, ja, jeg dro til en bortgjemt øy i Karibia i fjor. Det var en fantastisk opplevelse. Det høres utrolig ut. Hvordan var øya? Det var fredelig og vakkert, med uberørte strender og krystallklart vann. Perfekt for avslapping. Jeg kan tenke meg. Gjorde du noen aktiviteter mens du var der? Ja. Jeg snorklet og utforsket korallrevene. Undervannslivet var pulserende og fargerikt. Det høres ut som en drøm. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve snorkling. Var det lett å lære? Definitivt. Guidene var veldig hjelpsomme, og de ga alt utstyret. Det var en fin måte å få kontakt med naturen på. Jeg vedder. Har du møtt noen interessante mennesker under turen? Ja, jeg møtte reisende fra hele verden. Det var gøy å dele historier og erfaringer med dem. Det er en av de beste delene av å reise. Å koble til andre kan gjøre opplevelsen enda mer minneverdig. Nøyaktig. Jeg elsker også å lære om ulike kulturer gjennom disse interaksjonene. Det utvider perspektivet ditt. Absolutt. Jeg burde planlegge en tur til en avsidesliggende øy snart. Det høres ut som en forfriskende ferie. Leksjon 16. Lakesideplaner. Hei, Anna. Jeg har nettopp oppdaget en vakker innsjø i nærheten som er perfekt for en helgetur. Hei John, det høres fantastisk ut. Hva liker du best med innsjøen? Naturen er fantastisk, med høye trær rundt vannet og fjell i bakgrunnen. Det er så fredelig. Jeg elsker det. Innsjøer er flotte for avslapping. Bør vi invitere noen venner til å bli med oss? Absolutt. Jo flere, jo bedre. Vi kunne ha en piknik og nyte noen utendørsspill. Det er en fantastisk idé. Jeg kan ta med litt snacks og drikke. Hva tror du alle ville like? Kanskje smørbrød, frukt og noen chips. Og vi kan ikke glemme dessert. Brownies ville vært en hit. Enorm.
Jeg skal sørge for å bake en omgang. Synes du vi bør planlegge noen aktiviteter, som kajakkpadling eller fiske? Definitivt. Kajakkpadling ville vært gøy. Vi kunne utforske innsjøen fra et annet perspektiv. Og fiske kan være avslappende. Det er en fin måte å knytte bånd til venner. Har du noen gang fisket før? Noen ganger, men jeg er ikke særlig dyktig på det. Det hadde vært gøy å lære sammen. Nøyaktig. Vi kan hjelpe hverandre. Dessuten handler det om å nyte øyeblikket, ikke sant? Ja. Bare det å være ute med venner vil gjøre det til en minneverdig dag. Jeg kan ikke vente. Leksjon 17, feriehilsener. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg skal hilse på folk mens jeg er på ferie. Det kan sette tonen for hele opplevelsen. Hei John, det er et godt poeng. Hvis du er på ferie, kan det å inkludere denne informasjonen i hilsenen gjøre det mer engasjerende. Nøyaktig. Og si noe sånt som, jeg nyter de solfylte strendene på Hawaii, I legger til spenning. Ja. Det gir folk kontekst og får dem til å føle seg inkludert i opplevelsen din. Har du noen favoritthilsener til ferien? Jeg elsker å bruke setninger som jeg nyter solen, eller jeg utforsker nye kulturer. De høres innbydende ut. De er flotte. Det gjør samtalene dine livlige. Har du noen gang mottatt en minneverdig hilsen mens du er på reise? Ja. I Spania var det noen som ønsket meg velkommen med bienvenido, og et stort smil. Det fikk meg til å føle meg hjemme umiddelbart. Det er fantastisk. En varm hilsen kan virkelig forbedre reiseopplevelsen din. Hva med når du møter lokalbefolkningen? Jeg prøver å lære noen ord på språket deres. Enkle hilsener som hei, eller takk, går langt i å bygge relasjoner. Absolutt. Det viser respekt for deres kultur. Det er alltid hyggelig å komme i kontakt med folk mens du reiser. Sikkert. Hver interaksjon bidrar til eventyret, noe som gjør det mer minneverdig. Leksjon 18, bryte vaner. Hei Anna, jeg leste en artikkel om en som sluttet å bite negler i januar, men som alltid begynner igjen innen februar. Hei John, det er interessant. Det er vanlig at folk sliter med å bryte vaner. Hvorfor tror du det skjer? Jeg tror det ofte er på grunn av stress eller angst. Når ting blir vanskelig, kan folk gå tilbake til gamle vaner for å få trøst. Det gir mening. Det kan være vanskelig å holde seg forpliktet til endring, spesielt når man står overfor utfordringer. Nøyaktig. Noen ganger trenger folk ekstra støtte eller strategier for å hjelpe dem å lykkes. Har du noen gang prøvd å bryte en vane? Ja, jeg prøvde å slutte å spise sent på kvelden. Det var tøft i begynnelsen, men jeg fant ut at det hjalp å holde sunn snacks i nærheten. Det er en smart strategi. Å erstatte en dårlig vane med en positiv kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Det handler om å finne det som fungerer for deg. Har du noen vaner du vil endre? Jeg ønsker å trene mer regelmessig. Jeg tror å sette spesifikke mål vil hjelpe meg å holde motivasjonen oppe. Det er en god idé. Kanskje du kan begynne med korte treningsøkter og gradvis øke dem?